Ok, dette er den første mixtapen på ordentlig lydformat. Nå første vers, Sindre dere, vær så god. Yay. Det er Sindre mann som går over gulvet. Alle flytter seg når de ser ham. Med det lille Curry på bare fire, med Tini og gjengen. Jeg tror vi skal klare å dengen. Ta fram spader og gevær for å vise hvem vi er. Alle forsvinner, for de vet hvem som vinner. Yay. Oh, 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 oh. Vi bryter opp døra til kontoret og krønsjer sjefen i bordet. Har du trua oss og penger? Er det bank du trenger? Ingen truer det. Pocket bikas, må jeg skyte huet ditt fullt av spikas. Ingen truer oss, herrer boss. Jeg har ikke noe valg. Nå ligger hans hode i en kommode. Kroppen ligger herpet på gulvet. Nå er vi ærlig om vi har slurvet. Jeg finner i det fjerne på veien til å bli en hiphop-stjerne. Crewet liker å leke, så vi finner noen horer som er dritspreke. Vi koser oss og slapper av og håper at vi kan leve av dette en vakker dag. Plutselig braker døra opp. Det er en fucka flokk med pistoler og gevær som vi vet hvorfor er her. Men vi kara, vi kan slåss og tok folka på samme måte som vi tok deres boss. Vi ble litt flere lik, men vi driter i slik. Kaster dem i elva, låser penga deres i velva. Oh shit. Penga brukes på deler, trimma sykler, feler, kjeler, seler. Vi suser forbi på bakhjulet. Dere er bare fugle. Sykkelen brøler av hester. Stort eksosrør og dårlige fester. Det går som et uvær, og bakpå sitter jenter nesten uten klær. Klammer seg til sjåføren. Dette er ikke synd for børn. Yay. Vi hyggere, byggere, suggere, lyggere. Se meg inn i øynene når jeg hold suggere, økkere, føkkere, trøkkere, møkkere. Se meg inn i øynene når jeg høkkere. Snuten er et stort problem. Skulle skutt både dem og Ari Ben. Kjøttsår overalt, dekke de med salt. Skyte et skudd i hvert ben og stein dem med sten. Hører deres smerteskrik etter hvert. Se deres hvite lik. Legg igjen en børn på deres hode. Så får vi se at vi er gode.